Ja, velkommen, Kristine. Nå kjører du mikrofon. Du må få en mygg, du også, vet du. Men Bømlo-teateret, det ble altså, det hadde sin spede begynnelse i 1973. Og nå ble det altså i 2018 gitt ut en bok om... Titlen var Teatereventyret, og et eventyr var det jo, Kristine. Hva er det du ser der, forresten? Ja, her ser vi en scene fra Les Misérables. En stor musikal som veldig mange har sett. Det hadde premiere i Mostra Amfi i 2003. Ble tatt opp igjen i 2004. Og på de kveldene så, altså det blir jo ikke spilt så bare sånn mange forestillinger, men 23.000 mennesker var og så Les Misérables på Mostra, vet du, de to somrene, det var 2-3 veker. 23.000 publikum var på Mostra. Det er ikke noe mindre enn imponerende, og det viser jo hva sug det var etter for å oppleve. Og jeg vet aldri om dette le eller lø, Misérables, men jeg er mening om at dette le. Jeg og du er enig om det, ja. Men jeg snakket med en her ute nå, som sa at han hadde vært på Mostra og sett en forestilling. Og det var den beste teaterforestillingen han hadde sett. Hvem var det? Det er kanskje i barnebassengen når han får alt med, vet. Men i alle fall, hvis vi går nå og skifter bildet, så skal vi se på et bilde som viser huet og opphavet til søndag. Hesten. Ja, men det er jo til teater for Bømlo. Fortell om henne. Ja, altså det er Ragnhild Randal. Hun er fra Sogn. Hun var gift med Håkon Randal, som ble fylkesmann i Hordaland med 10 år. Og Ragnhild, altså han kom som rektor til Bømlo sommerskole. Og de hadde en stor familie, men hun fikk i oppdrag av mannen å ha velfag i drama på den nye ungdomsskolen, og dette var 1965. Og begynte så smått med å undervise bømlinger om hvordan det skulle bære seg godt på en scene. Det resulterte da i at teaterlag ble stiftet i 73, og den første forestillingen kom over etter. Men det var så rart, som Sigmund og meg snakket om i sted, det var jo ikke gitt at Bømlo skulle bli noe teaterbygd, for på Bømlo var det ikke bare synd å gå i teater, jeg tror det var synd å si ordet teater. Det var veldig synd, altså. Og kino, hjelpe meg, de hadde tusen, hvis kino, det var ikke bra, altså. Og da teater, og det var jo veldig spennende når de kom seg i serien her, som hun hadde hatt på ungdomsskolen og undervist, og denne en gruppe da, så de skulle sette opp en folkekomedie. Og hvordan da ville det gå, at de hele tatt fikk lov til å bruke festsalen i kommunehuset vårt, det er mest godt gjort der i dag. Men hun var så flinke med at det skulle alltid være veldig sånn finslitt språk, det skulle ikke være et banneord. Og du forteller her noen av de som var med, at hvis det var drikking, det var noen med folkekomedien, de satt opp, og drakk litt kalde te, som skulle forestille hjemmebrent, naturligvis. Og altså, da var det 18 års eldresgrense på Bømlo på 70-tallet. Vi var vel litt mørke der ute på Bømlo da, tror jeg. Men altså, hun gredde på et merkelig måte, og altså, det var bare kjekt, det var ikke noe stygt. Så
Etter hvert, altså de som var mest frilinte og mest modige, de bodde og gikk på de første forestillingene, men så etter hvert så gikk den ene etter den andre, faen min som var søndagsskolelærer, plutselig så var han på teater. Så det var, men det var et kunststykke vi gjorde, men Simon spurte meg hvert år, altså hvordan kunne jeg greie det, men hun var så flink å få folk med seg. Hun hadde en entusiasme, eller hadde nå, altså Ragnhild er det fremdeles, men hun er litt syk nå. Men ja, mannen min som satt der borte, han var med, og jeg sier at når alle andre fikk tak i vitnefinnet, så plutselig hadde han hele håndtåret. Ja, hun var flink å få forskjellige, både yrkesgrupper og andre med, ja. Og det var jo litt av hemmeligheten, men det skal komme litt tilbake til. Men, ja, da kan vi få neste bild igjen da. Ja. Ja, nei, da kan du ta ett til, for det da var, skal vi se, der ja. Ja, det er veldig begynnelse. Ja, ja. Der er da først forestillingen, altså, jeg vet ikke om det, det ser ut som et oppstilt bilde da, men i alle fall, Brødrene Østermanns huskors var spilt da i 1974, og da var begynnelsen. Og så drev de med folkekomedier i noen år. Og så var det kabaret. Ja, kabaret. Skal vi få et nytt bilde nå, kanskje? Ja. Der er vi fra... Det var Erik By, dette? Nei, dette var den første kabaret, og den heter Så lenge skuta kan gå, og da var Eva Torp. Eva Torp, ja. Eva Torp. Men, og det var flotte kostymer, og det var veldig sånn skikkelig fra starten av, det var ikke noe, det var ikke noe billige greier, altså, det var... Men dere sette opp Erik By, jo? Ja, det var det neste. Ja. Det neste, og her ser dere, altså, Direct to Norway. For nå er vi på turné til Amerika, for det har kommet jo, men jeg må nevne når det gjelder Erik By, for det skriver noe om i boken, at Erik By, han skrev om Bømlo-teater at han sammenlignet Bømlo-teateret med en fast kulturell fyrlykt langs kysten vår. Det kalte han Bømlo-teateret. Men så havner han på turné? Ja, ja. Altså, flere turnéer? Ja, det var mange turnéer, men jeg puste jeg Østen. Og så endte de opp i Amerika. Det var de 10 starter. To ganger, den første, den Eva Torp-forestillingen, det var i 1980, og den andre var i 1982, og da var med den så lenge, nei, Vegen har ingen ende, det var Erik By sin sommer. Og han kom jo til Bømlo og var med på prøver, og han var på premieren, og det var store stas, og han var veldig begeistret. Men det er Amerika-turene, det er jo på grunn av at altså, Ragnhild Randahl var en flinke dame, og så hadde hun en mann som hadde et nettverk av en annen verden. Så de kjente folk i Amerika, og det var sånn som Norway som inviterte. Så det resulterte i at det var hovedattraksjon på sånn som Norway sin convention i 2 år i Billings, Montana. Og det var store stats. Ja, skal vi gå litt videre med bilder? Her, hva ser vi her? Ja, her ser vi jo da Moster Amfi. Altså, det er gammel. Hvis noen har vært i Moster Amfi de siste årene, så ser dere oppe der at da er det litt utbygd. Så dette er før 1995. For 1995 så ble det bygd på med store kaféer og med ting. Men her viser jeg jo da et... fullsett Moster Amfi, så ser på kristkongene på Moster. Det er sikkert noen som bor på Moster og spiller, vil jeg tro. Opp med hånd, alle som bor på Moster og spiller. Ja, det er bra. Så det er jo så godt som alle det. Og da hadde du premiere i 84. Og der var det da Johannes Hegland, som spiller manus. Og på Tysnes. Og Bømlingen musiker Kjell Helge Habbestad lagde musikken, og Anne Gunnestad hadde regi. Ragnar Randahl var vel
regiassistenten, jeg tror, var jo med hele tiden på et eller annet vis. Og dette spillet gikk da til 14 eller 15. Ja. Og da hadde det gått i 30 år, i forsommeren faktisk. Det er jo utrolig, det var en institusjon.